Hallo, Luken! Hjertelig velkommen til en ny mandagsshow, og i dag skal jeg gjøre en liten smakstest. For jeg skal faktisk smaksteste noen økologiske snacks, som jeg har fant i en lokal butikk i Bambu. De selger også mye annet, som medisiner, grønnsaker og lokale varer. Ja, også økologiske varer. Og i dette tilfellet så har jeg plukket opp noen snacks som jeg har lyst til å prøve. Og jeg har fire forskjellige varianter, så vi får se om de er gode eller ikke. Først så har vi en liten melkesjokolade. Den har kun 160 kalorier, og så har den ingen sukker. Uten tilsatt sukker, så vi får se om den er god. Ja. Det lukter som en vanlig sjokolade, så ja, vi får ta oss en liten smakstest. Den er ikke så søtt uten tyst og sukker, men den er veldig god. Ja. Den er veldig god, men den har ikke så mye kalorier som det står på pakka. Ja, ja, men godt er det. Jeg bare tar det til det. Ja. Neste. Det er Space Chex. Sånn økologisk Chex. Ja, den har... Skal vi se. Den har 490 kalorier. 22 gram fett. Ja. Vi får se om den er god nok, da. Hvordan måtte jeg denne her, da? Det er sånn spellcheck, da. Hvor god er den egentlig? Er det sånn som er spellcheck snus? Ja, den er litt... Den lukter... Den lukter litt annerledes. Det er som et helt annet type jærbakst. Eller, ja, kanskje. Ja, skal vi prøve, eller? Ja, den er kjempegod. Den er veldig god kjeks. Jeg har spist forskjellige typer kjeks, da. Og min favoritt, det må være... melkesjokoladekjeks. Den er veldig god, med fræ fra Freya. Men den her, den er ikke så verst, så ja. Den er ikke så verst. Ok. Ja. Neste er... økologiske riskake uten salt. Altså, jeg vet ikke om at riskake uttales som snacks, men hvis dere synes at riskake er snacks, så er det bare å skrive i kommentarfeltet under, da. Skal vi se. Naturlig næring og smak. Bærekraftig produksjon. Her står det noe. Skal vi se. Den har 393 kalorier. Smakfull og luftig. Laget med fullkornris. Like god med litt syltetøy som ost og eller annet pålegg. Ja, det er fullkornris det der. Nå ser jeg hvordan måtte jeg denne her da. Sånn ja. Skal vi se.
Det lukter tørt da, men, ja, men det er jo en tørt vare da, men det er så lenge siden jeg har spist en sånn iskake, men ja. Den smaker nesten ingenting. Ja. Men den har nok kalorier til å fylle opp magen litt etter litt, da. Og så se her, da. Ja, ja. Men det er jo greit det, da. Så lenge man tilsetter syltetøy og pålegger det ost, så smaker det mye bedre, da. Nå har vi kommet til siste. Det er potetchips. Real hand-cooked ham and English mustard flavored potato crisps. Skal vi se, det er fra utlandet, skal vi si. Skal vi se. Her står det... Ja. Ja. Den har 503 kalorier. Wow. Ok. Vi får se hva det er da. Åh! Oi. Det, herregud. Da vi åpnet posen da, så kom en veldig fæl lukt opp da. Oi, oi, oi. Åh. Jeg klarer ikke å beskrive hva slags lukt dette her er egentlig. Skal vi se. Dette er jo vanlig potetchips, men hvor god er de egentlig? Det må jeg vite ut nå. Oi. Ja. Det er litt av en opplevelse. Det er en annen type smak på det her, altså. Ja, jeg har ingen forklaring på hvordan det smaker, egentlig. Jeg må bare smake en til. Det er en annen type smak her, la oss se. Eksplosjoner. Pass... Nei, så var det noe. Passer på vegetarianere. Ja. Den er produsert i Storbritannia. Melk, fett, skrift. Men det står ikke noe... Det står ikke... Å, fy flate. Ok. Nå så jeg på den, datoen, utslagsdato, at det vil jeg se her da. Jeg så det. Utløpsdatoen. Det har faktisk gått for snart et år siden. Oh my god! Oh my god, det er ikke bra. Oh! Æsj! Nei, det her kan jeg bare hive. Den da kan jeg bare hive i søppelbøtta, for dette her er helt jævlig. Åh, fy søl, altså. Ok, jeg håper dere er fornøyd med smakstesten av økologiske ting, altså. Sjokoladen, den er veldig god. Selv om det gir veldig lite kalorier. Og så har vi kjeksen. Den er også veldig god, da. Jep. Og så har vi denne riskaken her. Den, ja.
Det gir ikke så mye smak, men jeg kan jo bare tilsette forskjellige ting. Alright, det var smaktesten av økologiske varer. Den potetgullet derimot, det smaker dritt, for å være helt ærlig. Ok, folkens, da må jeg bare si tusen takk for at du så på denne mandagsshowet, så ses vi til en ny video. Ha det bra! Tonight we're running on the right track.